Hallo, og velkommen til Halloween-spesial. I dag spiller jeg Sir, You Are Being Hunted. Det heter Sir, men jeg kunne bytte, sånn at nå er jeg Madame i stedet. Jeg fikk dette spillet her av en Even i bursdagsgave, Epic Fire, i fjor, tror jeg det var. Og har faktisk ikke prøvd det. Jeg vet at det er roboter. Og jeg ser for meg at det er skummelt. Ok, jeg kan velge meg et yrke. Inventor, altså jeg oppfinner ting. Offiser. Har jeg masse våpen. Kokk. Artist. Ok, The Old Soak. Det høres ut som en gammel slabbedask av noe slag. Aristokrat. Smells like badger. Jeg vet ikke om jeg bør begynne med våpen, kanskje? Jeg tror det. Ok. Jeg tror ikke jeg vil gjøre noe der. har ærlig talt ikke noe peiling. Jeg har ikke helt peiling på egentlig hva som skjer, men jeg tror jeg må prøve å overleve. Jeg tror det er roboter og sånn involvert. Jeg er litt skeptisk for å se det sånn, men det går nok greit. Madam, if you can hear this, then the experiment has gone terribly wrong. Okay. I fear you may be trapped on the archipelago, but don't panic. The standing stones should be nearby. With them, and some luck, you may still be able to escape. Listen very carefully, and you might just survive. I am afraid pieces of the device are now scattered across the islands. They became quite hot during the experiment, so perhaps you could look for the smoke. Bring any you find back to the standing stones, then we should be able to get you home. I'm dreadfully sorry, madam, but this does mean postponing dinner preparations. Oh. I do hope you remember to eat something. You must try to keep your strength up. Perhaps some tea and biscuits from one of the nearby houses. The residents won't mind because they're, well, they're not at home. Oh, and do be careful, madam. You are being hunted. Oh, der godt. Jeg vet ikke om jeg klarer det her. Jeg kjenner bare at hjertet mitt slår. Jeg kan gjemme meg i langt gras. Oh, wow. Jeg tror jeg må gjøre noe med musa, tenkte jeg å si. Bandasje. Se. Lin, faktisk. Hvordan? Vart den bedre nå, tror jeg? Oi.
Oh. Okay. Examine. Oh. Hello. Ok, jeg kan sjekke ting å ha, tenkte jeg å si. Så, det her er loot, og her er inventory mat. Oh, crow tree! Den er min nå. Kan jeg... jeg kan ikke stack dem. Hi. Ah, very useful. Now you can observe your pursuers while keeping a safe distance. Er det her liksom... Nei. Det her er det jeg må finne, tror jeg. Jeg kunne ha trykt take all, da. Det var jo smart av meg. Hvordan... Så bare trykker jeg sånn? Ja, ok. Det her er vel det stein? Oi. Jeg trykker E hele tiden, jeg. Det her er standing stones. Du kan... jeg kan save her, faktisk. Og på båter kan man også save. Men jeg kan ikke se når jeg blør eller sulter. Jeg kan tydeligvis legge inn ting også. Men jeg tror ikke jeg kunne gjøre det. Excellent. You found one. Return that fragment to the standing stones and forgive me, madam. But perhaps it's worth mentioning that your tweeds should keep you well hidden, provided you keep to the heavier foliage. Okay. Det var litt sånn merkelig system. ja. Skal vi se. Jeg ser... det var bare kanina. Jeg ble skikkelig, skikkelig redd. I'm putting the kettle on now, madam. We'll have you home in no time. Sikkert. Var det noe mer jeg skulle... Jeg er ganske sikker på at de... jeg tror de der kikker etter meg. Det er noe blått som flyr rundt der. Men... hvordan bruker jeg ting? Her, selvfølgelig. Hvis vi putter revolveren der. Den der. Og den der. Tobakko. Jeg kunne ikke putte den. Kan jeg putte den der da? Nei. Ok. Jeg vet ikke om det blåa der er slemt eller ikke. Og jeg vet ikke helt hvor den ble av. Jeg tror jeg liksom... om jeg bør holde meg liksom inne i buskene her. It looks like there's something useful in there. Oh, and if you find anything edible, don't look at it too closely. Okay. Can I...
Så jeg kan ikke gå inn i husene? Ok. Jeg er ganske sikker på at jeg har hørt en robot. Dere ser han. Men jeg vet ikke om det var han jeg hørte. Eller om det er flere. Jeg skulle egentlig legge fra meg skallene, men... Du, Rotta. Det begynner å bli natt. Det virker ikke sånn at det er noen her. Ser dere det? Jeg tror det har fått sola. Hva var det for noe? Var det en kanin? Ok, jeg er faktisk ganske redd. Det var en borte her også, var det ikke det da? Jeg springer inn her. Det er nesten så jeg skulle ha hatt facecam for det her, men samtidig ikke. Det er røyk. Den veien, så jeg lurer på om det er en stein den veien også. For her er den hyggelige plassen. Eller er det bilen som brenner? Tina, jeg vet enda ikke om de blåa der er slam eller ikke. Jeg syntes jeg så noe rødt borte der, men jeg tror ikke det. Jeg ser en der borte. Skal vi ta sjansen? Jeg ser det. Hvis jeg er still, så er det for at jeg konsentrerer meg veldig. Samtidig som at jeg er livredd. De har en luftballong der borte. Jeg synes liksom jeg hører lyder, men jeg tror det er liksom bare graset som beveger seg. Han er der ennå. Han er ganske langt unna ennå. Men jeg har ikke egentlig plass i inventory. Ikke hopp som en tulling, kanskje. Se.
Må vi dumpe noen greier? Er det der noen sånne ting? Hvordan dumper man ting? Jeg tror jeg... Mothballs? Hvordan spiser jeg ting da? Jeg vet ikke om jeg er sulten engang.